Tusen takk, Geir, og tusen takk for at du samler oss, og takk for at du våger å sette opp en sånn konferanse som det her. Det synes jeg er veldig, veldig fint, og jeg tror det er veldig, veldig dags. Nå er det jo vi som er på vakt, folkens. Dette er vårt vaktskifte. Og det synes jeg er viktig at vi tar på alvor. Jeg har lyst til å ta det på alvor. Jeg har lyst til å bidra med mitt enkle bidrag i de årene som ligger foran til å være med å fremme Guds ord og fremme Guds rike. Guds ord sier det at Gud skapte jorda, verden, men han skapte, som vi leser i 1. Mosebok 1:26-27, så sier Guds ord, Gud sa, la oss lage mennesker i vårt bilde, så de ligner oss. Og Gud skapte mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det. Som mann og kvinne skapte han dem. Og vi vet at på slutten av skapelsen så Gud på alt han hadde gjort, og han sa det var så vel. Det var kjempebra. Og så er det jo sånn at vi er en mengde mennesker som tror på at Guds ord er sant. Og det er tusenvis i landet vårt som helt bevisst sier og står for at vi vil stå på Guds ord. Det er fantastisk. Og vi lever jo på en måte i, hva skal jeg si, vi lever jo i en kolossal tid, og det skal jeg komme litt tilbake til. Men på samme tid så lever vi jo i en situasjon der vi er så mange at Guds rike har veldig mange muligheter. Vet du, når Jesus ble sendt til jorda for 2000 år siden, så var det jo litt av en tilstand. Det var jo ingen som var frelst. Og han kom inn i Romerriket og brøyd inn i mørket, inn i Korint med all slags synd og galskap. Der brøyd evangeliet inn og gjorde en forskjell. Og vi er jo i en situasjon i Norge i dag der Gud har knadd på sin menighet i flere tiår. Ikke sant? Han har utfordret oss, Guds ord åpenbart mer enn noen gang for oss, ikke sant? Han har reist oss opp, han har gjenopprettet, vi får lov til å omvende oss og gå veien med Gud. Så tenkte jeg, vi er ikke kanskje så verst utrustet om vi nå ikke slipper taket og blir redd for mørket. Jeg blir rystet, og jeg må bare passe at ikke alle de følelsene kommer ut her på plattformen i forhold til det som skjer nå i forhold til kjønnsidentitet. Jeg synes det er grav alvorlig. Vi har sett i mange, mange år at det er en ekstrem kamp på barnet. I fjor så ble det født 51.500 barn i Norge, men det var 11.967 som aldri fikk se dagens lys. Fordi vi har tillatt at mors mage er det mest utrygge stedet å befinne seg i Norge, i et sivilisert land. Det er fortsatt ikke til å tro. Men så tenkte jeg på, så kommer det. Og det er kanskje dumt, og kanskje mange vil si om det er fordi du har sovet i timen, og det kan godt være at jeg har vært naiv i forhold til hvor fort det kan gå, at det nå kampen står om, at det barn i 3-4-årsalderen skal lære på skolen at de ikke nødvendigvis kan være sikre på at de er gutt eller jente. De kan lett og slett få rede på av andre mennesker og av et samfunn som aksepterer at tanken om at du kanskje ikke er det du ser ut som, er reell. Og de får lært i 4. klasse, det står i lærebøkene per dags dato, at den eneste som kan bestemme hvilket kjønn du er, det er du selv. Så biologi liksom skyves bare ut av systemet, og det du da føler deg som, det er du. Så vi utsetter da til og med barn helt ned i barnehagen for undervisning, og pride-teologi, ideologi, som på en måte allerede der tvilsetter, og at de kan få hint om at de kanskje ikke er
det kjønnet de ser ut som å være. Det opplever jeg helt personlig, og la det bare stå for mine egne ord, men jeg opplever det som et overtramp og et overgrep mot et hvert barn som vokser opp. At du skal... Ja, det opplever jeg virkelig. Jeg synes det er kjempealvorlig. Det synes jeg er veldig, veldig alvorlig. Før puberteten, før de har noen verktøy å håndtere det med, så skal altså samfunnet bestemme at våre barn skal måtte i det hele tatt bli introdusert. Og nå kjenner jeg, nå blir jeg varm i toppen, altså. Jeg blir altså kogvarm inni meg, at vi skal tillate at de skal måtte overhodet ta stilling til det. Det synes jeg er noe som, igjen, jeg ønsker at vi må tenke ett og ett menneske, ett og ett barn, en og en familie, en og en kollega, og være med å påvirke og si at dette kommer til å skade barna kolossalt. Antall som søker om å få korrigert kjønnet sitt har tyvdoblet seg de siste årene. Går det noen få år tilbake, så eksisterte det nesten ikke. Men vi har en økning av forvirring, og vi har bare sett garantert begynnelsen på det, hvis ikke det snur. Jeg håper at kristne, og jeg håper at mennesker som ikke tror på Gud i det hele tatt, roper fra fjelltoppene og sier nå må liksom nok være nok. Det er jo ikke mulig å tro at det kan fare godt hen. En av 3000 menneskebarn som blir født har en kan være født, så det er vanskelig å bestemme hvilket kjønn de er fysisk. Og enda færre har i utgangspunktet en teori om at ikke de er det de ser ut som. Så skal altså alle barn i alle årsklasse utsettes for en sånn påvirkning, i stedet for at vi finner hjelp for de som faktisk trenger det, og tar det på høyst og rammeste alvor. For det er jo ikke det at den ignorerer eller ikke skjønner problematikken. Så mye samtale og sjelsorg har rart at det skjønner problematikken. Men jeg tror jo også at vi som kristne, og jeg tror også terapeutisk, at det hadde vært fullt mulig, og det finnes jo absolutt nå også, men la nå folk få hjelp, og la oss hjelpe mennesker som er såret og skadet på innsida, når forvirrelsen kommer på grunn av det, la oss gi dem ordentlig hjelp. La oss gi dem hjelp til å finne frem i sitt eget jeg. Mange som opplever dette, det er min absolutt erfaring, det er mennesker som har blitt såret og skadet av livet som de har levd. Jeg sier ikke at det er alle, men jeg tror en kjempestor prosent er det. Så nå skal altså da forvirringen om identitet ikke bare være i ungdomsårene av ulike grunner, men det skal altså presses ned i barnehagenivå, og som kommer til om 10 år til å se ut som ikke pent når det gjelder barns helse og psykiske helse. Det er jeg 100% sikker på. Vi kan ikke drive og begynne å kutte puppene av jente og lage penis på jente, kutte penis og lage vagina, og tenke at dette er veien å gå. Det er absolutt ikke veien, spør du meg. Men Jesus sier at det er ikke med kraft, det er ikke med makt, men ved min ånd at ting kan forandres. I Lukas 3,16 så står det, da tok Johannes ord og sa til dem alle, jeg døper dere med vann, men det kommer en som er sterkere enn jeg, og jeg er ikke verdig til å løse sandalremmene hans. Han skal døpe dere med den hellige ånd og ild. Når Gud sendte Jesus til verden, så sendte han lys inn i mørket. Da tente han en modild, og det er min absolutte utfordring i dag. Det er at vi som Guds folk, at vi i stedet for å bli tatt av mørket, blir mer nidkjær enn noen gang i historien til å tenne lyset. I stedet for å forbanne, så velsigner vi. I stedet for å frykte, så lar vi den hellige ånds kraft fylle oss, sånn at han kan være med og transformere ett og ett menneske, ett og ett sted, en og en skole. I stedet for å forvirre seg alle som lærer det vi ikke, alle de som lærer det som vi ikke vil like, så jobber vi, for eksempel sammen med Øyvind Benstad. Han har gjort en ekstrem jobb. Gå inn på morfarbarn.no. Det er enorme ressurser for alle kristne, så vi slipper å finne opp hjulet alle sammen og bruke årvis på det. Han har lagt ned et sykt viktig arbeid for at vi kan nå bare gå inn og hente ut en masse ressurser og ta imot det
og fyll oss med sannhet, fyll oss med håp. Han som er håpets Gud, han er faktisk vår Herre. Romerbrevet 15,13. Må håpets Gud fylle dere med all glede og fred i troen, så dere kan bli rike på håp ved den hellige ånds kraft. Husk, Guds rike har brutt igjennom mye verre tid enn dette. Gjennom disiplene som har overgitt seg til Guds ord, som har Jesus som Herre, og som er fylt av den hellige ånd. Så la oss stå på, folkens. Vi gir oss ikke så lett.